Hiv og høy, snart er skatten min, så kan jeg ta det rolig den neste uke. Altså. Det er ikke så veldig mye verdier å hente skattejakt i disse dager, men det er gøy å leke pirat og skattejager. Så akkurat sånn den kista her, den kjempesvær og har sikkert masse, masse gull i seg, så vi sjekker den. Den har gull i seg. Det er en skikkelig gullmynt, og inni her så vedder på at det sjokolade, som jeg skal spare til senere. Men dette Dungeon Roll, spillet jeg skal snakke om i dag, Gold Ahoy. Ok, vi åpner opp og ser hva som inni. Spillet er laget av Stefan Herminghaus. Oppi her så finner vi nesten ingenting. Det er en pose. Og oppi posen så er det mange sånne brikker, helt like skattekister. Reglene er på flere sider, men du ser, altså det er forskjellige språk på hver side, fire språk på hver side, så de kunne ha kortet det veldig mye ned. Her en enkel regelforklaring på hva som tillater og ikke, og sluttpoeng. Dette er veldig viktig, det er sluttpoengene. På min tur, jeg trekker jeg en brikke, og så legger jeg den ned. Den kan jeg legge akkurat som jeg vil. Neste mann, det vil si min motstander, må legge en brikke her. Trekke brikken med ned. Han kan legge brikken på siden, eller på sin side av brettet. Dette er min side, og det er hans side. Han kan ikke legge mot meg, men han kan legge her og her og her. Så lenge, og alt, det stemmer alltid. Det vil alltid stemme. Det vil alltid være land på hjørnene og vann i hjørnene. Så han kan legge sånn. Hensikten med spillet, det er da å få tilgang til mest skatter. Så vi kan bare hurtig spole til slutten her, for akkurat det her er ganske... Det er veldig enkle regler for oss da, så vi sjekker videre. Sånn, bare for enkelhets skyld så har jeg ikke fullført brettet, den er lettere å se. Du får poeng utenfor tilgang til kister, og du ser det kister på eneste brikke. Den øya her, det er land. Den går da sånn. Jeg har to innganger til landet, min motstander fra hans side har ingen tilgang til det der, så det er to poeng til meg. Denne øya har jeg tilgang til alene, det er tre poeng. Så er det vannet da, det deler vi jo. Du ser jeg har vann her som går opp til hans side. Men jeg har bare en inngang til vannet, hvor det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 skattekister på, 8 faktisk. Mens motstanderen min har to innganger her, så han vinner alle de 8 poengene. I tillegg får han poeng her for denne øya, og poeng her for denne øya der. Det er hele spillet. Da jeg først åpnet eska og så hva som egentlig tenkte, åh, det er Carcassonne. Men det mangler liksom meeples, altså de brikker til å sette på brettet. Og det var egentlig ingenting annet enn en pose og et veldig tynt regelhefte. Så jeg lurte litt på, hva er dette her for noe? Men så viser det seg at det er mye, mye dypere enn egentlig jeg trodde. Når du skal legge en brikke, så må du hele tiden vurdere hvor du skal legge den. Og du kan ikke legge på din motstanders side, og det der på en måte, det blir virkelig taktisk. Men du kan legge den på siden av den linjen som er i midten, eller du kan legge på deg selv. I tillegg så kan du bygge sånn at det blir så bredt, så langt. Og du må egentlig se etter muligheter og problemer, altså det er veldig lett å sabotere, men samtidig så kan sabotasjen bli bra, for du vet aldri hva som kommer til å spille seg videre. Men det er ett lite problem med spillet. Jeg merker at startspilleren har en ganske fordel her, for han bestemmer på en måte hvor vi skal spille hen. Hvis du spiller mot deg selv, så vet du at den tillater du de motstandere å spille på siden av den brikken der. Eller du kan tvinge å spille på motstanderens side når en rad er ferdig. For da må han hele tiden tenke nytt her. Du har kanskje den perfekte inngangspartiet her på både vann og land. Og så presser du bare på motstanderen sånn at han må hele tiden omkonfigurere sine ting. Det er en ulempe som er ganske kraftig, for du vet at det er lett å vinne. Eller lett å vinne, det er for lett å presse på motstanderen hele tiden. Motstanderen har ikke samme kontroll. Men spillene er ganske gøy. Du trekker en brikke av posen. Så ser du på den. Ser du på brettet, roterer litt. Og så stopper det opp skikkelig, for det hvor vil du legge den? Det er ikke lett valg. Og det er det som gjør det interessant, for det betyr noe hvor du legger den. Og spillet er så enkelt, og reglene er så enkle at ja, det er et kult taktisk spill. Men jeg vil jo si at den ulempen med å være startspiller, eller ikke være startspiller, den er ganske stor. Og derfor ødelegger du litt å spille også. Dessuten så er det ikke det dypeste spillet heller. Det er gøy å trekke brikker og legge det ned, men når det er ferdig, så er det liksom ikke sånn der skal spille igjen, det er mer sånn nå er jeg sliten, vi spiller noe annet. For du blir sliten å spille her. Men det er artig. Så,
Det er liksom midt på treet på meg, men det er gøy å spille av og til. Ok, det var det for denne gang I Brettspill med Takas. Jeg håper jeg ser deg igjen I neste episode, og da, inntil da. Arr!